Jeg ønsker at vi skal bli litt bevisst på media. Det er, tror jeg, er viktig for de yngre også, ikke at de skal bygge seg selv, men det å vise frem sporten. Altså det er å være, jobbe med lokalmedia og få det frem. Altså det er viktig for klubben, det er viktig for idrettslaget, det er viktig for dem selv også. Og det er kamp om plassen her nå, så det liksom å være litt bevisst tror jeg er viktig for seg. For det er en utfordrende mediehverdag idretten lever i. Idrett blir mer og mer kommersialisert, også på grasrota. Og støttespillere som er med på klubbnivå også, de synes også det er morsomt å komme fram. Og sammen med idretten, rekruttering til idretten også, er viktig at idretten kommer fram. Og da må vi være på lag alle sammen, både klubber og yngre utøvere og toppidretten.